Likestilling for meg at det skal være like muligheter for alle kjønn. Halvparten av verdens jenter går ikke på skole. Det jo store problemer med det med kjønnslemlestelse hos små barn. En annen ting for eksempel det med barnebruder og menneskehandel og til og med slaveri. Jeg blir helt kvalm av tanken. Det et par ting jeg prøver å gjøre veldig bevisst for å oppnå likestilling. Det jo viktig å gå i 8. mars-toget og si noe om det på sosiale medier, men jeg tror det viktigste det enkeltpersonen kan gjøre, å snakke om det. Jeg føler vi veldig heldige som bor i Norge. Vi har kommet veldig langt, og det selvfølgelig en lang vei å gå. Men jeg synes det veldig deilig for å ha en kvinnelig statsminister, for eksempel. Uavhengig av hennes politiske ståsted, så viser det litt mindre jenter at de faktisk kan bli statsminister hvis de virkelig vil. Likestilling gjelder jo i aller største grad menn også. Menn kan også bli utsatt for overgrep. Menn sliter også med psykiske helseproblemer som man må få vekk tabu for. For at samfunnet skal fungere, så må man jo ta i bruk alle ressursene man har. En av de viktigste ressursene man har jo mennesket. Kvinner jo halvparten av alle menneskene på jorda. Jeg synes det et ganske lett regnestykke som går opp.